Vi skal i denne videoen se på Kjernejournalens legemiddelside. Kjernejournalen inneholder meldinger om utleveringer av legemidler på resept i Norge. Det betyr at alle utleveringer foretatt på apotek, uansett om resepten er en papirresept eller en e-resept, kan finnes igjen i Kjernejournalen. Kjernejournalen kan inneholde inntil 3 års historikk over legemiddelutleveringer. De enkelte utleveringer akkumuleres på ATC-kode. Det betyr at dersom pasienten har fått utlevert flere legemidler innenfor samme ATC-gruppe, vil det vises på en linje i kjernejournalen. Den gruppen som inneholder de nyeste legemidlene vises øverst. Lenger nedover på siden vil du finne ATC-grupper som inneholder eldre utleveringer. Ved å klikke på en gruppe vil du finne nærmere informasjon om resepter og utleveringer innenfor denne gruppen. Til venstre finner du reseptinformasjon, til høyre finner du informasjon om utleveringene foretatt på denne resepten. Dersom det er en e-resept, vil vi også kunne finne noe om status på resepten, det vil si om det fortsatt er mulig å hente legemiddel på resepten. Innenfor hver gruppe vil du kunne finne både papirresepter og e-resepter. Ved å klikke på navnet til legemiddelet, tas du direkte til felleskatalogens side om dette legemiddelet. Inne i reseptsystemet er det mulig for pasienten å låse resepter. Dersom pasienten har låste eller skjulte utleveringer, symboliseres dette i kjernejournalen. Du kan vise disse utleveringene også ved å klikke på symbolet, men du må da angi at du enten har pasientens samtykke eller det er en nødsituasjon. Dersom du åpner skjulte utleveringer, vil dette bli logget særskilt.